Hei, og velkommen til en ny episode av Liberalere podcast med meg, Klaus, og Ole. Til Holsetter, altså. Folken, som i forrige episode, så skal jeg kjøre en par episoder til her nå med litt mas, tigging av penger. Frivillighet fungerer, Ole. Håper vi. Vi har noen små duppedingser, det heter Fethead av alle ting, som kan kobles på mikrofonene, som gjør at vi kan få mye mer automatisk, suveren, god studielyd der. Selv om vi allerede har god lyd, så ønsker vi å være proff. Det er målsetningen vår. Så hvis du vil bidra med noen små kroner, eller noen store kroner, alt ettersom du bestemmer selv, så gjør du det på Vipps nummer 579172. Vipps nummer 579172. Og så kan du bare skrive noe til studieutstyret i podden. Eller du kan bruke PayPal at liberalerne.no og skrive der altså til studieutstyret i podden. Og nå får vi ikke håpe, Ole, at det her blir sett på som svindel. Jeg vet hva du skal inn på. Jeg måtte hoste litt der, for jeg var litt... Nei, det er ikke svindel. Vi garanterer slutt på all susing, ja. Bortsett fra de som har tinnitus. Ja, de kan ikke vi gjøre noe med. Nei, poenget var det var en segway her til at Norge faktisk er på svindeltoppen i Norden. Og jeg lurer litt på det her, fordi at... Telia blokkerte 4 millioner oppringninger i Norge i januar, mot 2,6 millioner i Sverige, og det er jo ganske mange flere folk i Sverige. I Danmark så ble 2,2 millioner oppringninger blokkert, og i Finland kun 450 000. Det siste er jo ikke så rart, svindlere er jo ikke så gode på det. Nei, språket. Utrolig komplekse språket der. Nei, jeg har fått tre, ja. Noen høyere. Jeg har fått bøttevis, det blir oppringt hele tiden. Ja. Kap Verde i forrige uka. Altså det er en dreis om det svindelformen som er kalt for Wangiri, som betyr et ring og kutt på japansk. De legger på, og så ringer du opp, og det er da de tjener i pengene da. Jeg skal ikke si ukentlig, men jeg har 2-3 sånne hver måned. Det har jeg holdt på i hvert fall et par år sånn. Det er et pussig fenomen, man tror, om vi skal leve med det i 100 år fremover, liksom, eller om de finner løsningen. Ja, eller hvor gammel må du være for å skjønne at du ikke skal ringe tilbake? Eller blir ikke du over at du faktisk ikke klarer å skjønne det lenger? Hva er det du ville meg da? Nei, det er kanskje noe å gjøre med at nordmenn regner som naive, da. Vi ser hva vi stemmer på politisk, så... Og apropos naiv... Her må jeg jo innrømme en synd, at jeg har synd da. Men jeg klarte å stoppe før det gikk gærlig. Har du spilt poker nå? Ja, nei, det har jeg ikke. Men jeg har jo mange bekjente i Finland, litt på grunn av familie og mye reiser og litt sånne ting, men også fordi at på grunn av jobben, spesielt når jeg jobbet i FedEx, så var jo jeg i det nordiske teamet, og da var jeg 13 år, så ble jeg veldig god kompis med mange, så jeg har mange finlendere på Facebook. Og så er det når du er sliten i kroppen, og når du også automatisk blir litt sliten i topplokket, så kommer det plutselig bare en melding på Messenger på finsk fra Johannes i Finland. Og så klarer jeg ikke å tenke liksom klart at stopp der da, bare spør han på hva du tenker på, hva du styrer. Nei, jeg er med på en konkurranse, kan du være med liksom bare? Konkurranse? Det er ikke noen Nigeria-greier, skal jeg bare på tull? Det verste alt det var egentlig det var da. Og så, nei, det er noen seriøse greier. Altså, jeg sender en tekstmelding også. Og så fikk jeg en tekstmelding, og så koden, og så bare, gratulerer, nå har vi vunnet liksom bare. Er du alltid like heldig liksom? Og da bare skjønte jeg rundt dem en gang, så kommer det bildet. Se her, vi har vunnet 4000 euro. Så kommer det sånn bildet, men det er ingen plass hvor det står hva det her er fra en gang da. Så der stopper jeg med en gang da. Så det er sikkert noe de skal ha til å gjøre etterpå da. Og da bare sendte jeg melding til Pekka, min gode kompis, som også er god kompis med Johannes. Nå tror jeg Johannes er hacka, og det var han. Ja. Men hadde jeg vært enda sløvere, så hadde det kanskje skjedd noe. Men jeg burde jo stoppe med en gang, for Johannes vet at ikke jeg prater finsk lenger. Jeg har ikke gjort det på evigheter, så vi har aldri kommunisert på finsk, annet enn på engelsk. Så jeg burde jo bare ta det med en gang. Ja, det er veldig fort gjort når den er trøtt. Finsk, norsk, engelsk, whatever. Ja, baska pue, sier jeg bare. Neida, men vi får nå bare håpe at... altså, jeg skjønner jo at de driver med det, for det her er jo, de tjener jo penger. De blir jo faktisk søkkerik på det her da. Men jeg var faktisk ikke klar over at også da disse sånn Telia og Telenor og de der faktisk driver og blokkerer. Tenk deg hvor mange sånne vi egentlig hadde fått da. Så det er jo bra at de har noen teknologi som fanger det litt opp da. Ja, tenk for en kjedelig jobb. Ja, det er nemlig noen datasystemer, ikke det? Neida, det er en som sitter manuelt sjekker. Nei, jeg skulle si noe som ikke, ja, vi lar det ligge. Vi går videre.
Det var ett tips här från lytter Anders faktiskt idag tror jag, skulle idag eller igår då. Och det var en nyhetsartikel eller det var en nyhetsinslag på BBC. Alltså hur man har fått testa ut alltså fusion, alltså fusion istället för nuclear fission. Mm. Och det var en major breakthrough där. Alltså de hade klart att få den processen till att vara i 5 sekunder och de var väldigt sån usikre om de kunde klara det. Men processen var i 5 sekunder och det var alltså så mycket energi det producerade. Och det sägs att det här metoden kan faktiskt mer eller mindre producera till evig tid all den energin vi tränger. Och det är carbon free, alltså det är neutralt. Det har varit en dröm bland vetenskapsmän i åresvis det där, mm. där sånt. Då har vi verkligen löst det. Ja, och det enda är ju det att vi hade kanske trängt i lösningen nu, men dessvärre den börjar på sån småskala sånt så att det är inte där. Men den sporte hos direktören på plantagen där och liksom tror du att du ser det här innan din levtid? Ja, tror du så där innan 2030 så att väntar några år till så kanske det kommer, och det är väldigt spännande. Det är en väldigt morsom tanke då, att man har funnit en måte att värma upp och driva världen framöver på som ja, utelukker att vi behöver att borra ett enda hull i Nordsjön ja. Och inte någon gas och inte någon kul och nej ingenting och en extrem energimängd ut av det. Du Ole, du också sände en liten länk. Det var en ny testreaktor på gång i Oskarshamn i Sverige. Mm. Och de mente ju helt klart att det var begynnelsen på tillbaketåg för atomkraft där borta. Ja. Så nej, jag har lite grann en sans för svensken och deras industritänkning. Ja. Norge så hade väl folk gått helt fra konceptene hvis de hade byggt en ny reaktor i Halden eller ja, men det som var problemet med både Halden och så det i Sverige, det var att den blev inte gott nog vedlikeholdt. Det var egentligen därför de bytte, alltså i Halden bytte ju ting att ruste. Mm. Och det samma problem i Sverige och de måste lägga ner för de föll inte det tryckt nog längre. Så det är ju det som är det trista, det må vara tryckt självklart. Men med fusion för exempel istället för fission så är det ju supertryckt så som jag har uppfattat det. Ja, men det där, de tingene der kan diskuteres. Altså, mm. det er becquerel man er redd for, ja. Og becquerel finnes naturlig en del steder på jordkloden, blant annet på stranda nede i Rio. Der ja, er det mer becquerel enn det er i Tjernobyl. Sånn at det er selvfølgelig man skal være føre var og så videre, altså, men hvis du veier altså fordeler og ulemper og særligt hvis du er opptatt av CO2, ja. Så mener jeg at det logiske må være å forske, mm. Og ikke minst kanskje lage litt mindre reaktorer. Og vi har jo de mulighetene ved å bore dem langt inn i fjellmassivene våre, da, i stedet for å bygge de der betongkolossene. Mm. Let's do it. Let's do it. Apropos let's do it. I nu kom ikke det med på printen her da, hvem jeg hadde det før, men fraktprisene har skutt virkelig fart, det ligger en print bakerst i arkene dine der, Ole. Og det her har jo med inflasjon å gjøre, sant? Altså, hva koster det å transportere ting i 2020, og hva koster det å gjøre det i 2022? Altså, det er så mange produkter her, det er alltid fra sofa til kjøleskap, til airfryer, til TV, til teppa, til kaffemaskiner, altså, det er så mange ting her som har tatt helt av i transportprisene, og det her er jo inflasjon og tranghet på ressurser igjen, og tull med logistikk, og hva skjer da? Jo, det er vi fattige folk som må betale for den prisen her. Eller det er at pengepressen gikk amok. Ja, det er inflasjon der, uten tvil. Ja. Og det var de, og særlig vårt liberalistiske miljø, som advarte om dette her. Ja. De så på hvor mye som var trykket av penger og advarte om at nå skjer det om fra et halvt til ett år. En sofa kostet i 2020 å frakte $50, og nå koster det over $500. Et kjøleskap kostet 50, og nå koster det altså nesten $600. Det er nesten for utrolig, det er sant? Mm. Altså det er helt spinnevilt. En del av de andre har ikke den samme veksten da. Men du ser de har vært nesten lik null tidligere da. Men det, og hva er det neste steget da? Hvor skal det smelle? Hvor skal det gå? Det er dritskummelt. Det er veldig ubehagelig, og særlig med den inflasjonen som er i USA. Ja. Og så synes jeg det igjen, det er så rart at den,
hva skal vi kalle den for noe? Den liberale pressen. Mm. De fremstiller jo, liksom, jeg tenker tilbake på den Trump-tida, og la oss et lite øyeblikk glemme den stormingen av kongressen, fordi ja. Den gjorde at jeg aldri kan si noe mer positivt om et comeback for Trump. Jeg hadde ikke noe sansen for den på forhånd heller, men det var liksom der han tok virkelig steg over i feil side. Men han kunne få altså de mest utrolige overskrifter basert på at han sa en gang, han snakket om shithole countries. Mm. Husker du det? Ja. Det var liksom land som ikke hadde greid å få til noe som helst, ja. Og som det aldri ble noe greie på. Sånne ting lagde jo krigsoverskrifter. Men når inflasjonen nærmer seg 10% under Biden, så er det liksom bare sånn en liten notis i en finansavis. Ja. Skal komme inn på det med økonomi. Jeg må bare nevne som en lite apropos der da, med Trump. Altså, nå har jo republikanerne bestemt seg for at demonstrasjonene 6. januar, altså den stormen, var innenfor ytringsfrihetens grenser. Ja, veldig ubehagelig. Det døde folk der. Ja. Det døde folk som klarer pina med republikanerne å si at det her var innenfor ytringsfrihetens grenser. Ja. Det er jo en krig der borte. Det er en reell kulturkrig som også i ferd med å bli fysisk krig. Ja, og det igjen gjør at jeg blir kjempeskeptisk til den fremtiden et eventuelt... altså... Vi har ingen ordentlige forbilder lenger i USA. Vi har ingen ordentlige forbilder lenger i England. Og det tror jeg vi er faktisk avhengige av for å få i gang en ny bevegelse her hjemme. Ja, vi har jo Libertarian Party i USA, men de er ikke stor nok til å... Ja, men det er jo ingen som kan navnet på noen der borte. Joe Jorgensen fortsatt? Jo. Vi kan det. Ja. Men jeg sammenligner med den tida du hadde liksom Thatcher, Friedman, Reagan... Hayek, du hadde noe å se opp til, noen nye tanker, en frisk måte å se verden på, en alternativ måte å se verden på. Mm. Og i dag, det er ingenting. Ingenting er i landet som gjør meg optimist på den siden, nei. Og ingenting der ute som gjør meg optimist. Ole, fullfører det med økonomi, altså, for det var en annen ting som vi fikk sendt inn her. Da. Det er da i Dagens Næringsliv, så da... investor Peter Hermanrud, som også tidligere var sjefstrateg i Sparebank 1 Markets, han spår at det kan komme et fall på hele 25% på børsen nå. Mm. Ikke på grunn av Ukraina, men på grunn av renter, inflasjon og økonomi. Igjen, det blir pengetrykkinger som bare, det bare eksploderer opp i ansiktet på oss. Åh, hvem skal ta den regningen når det her begynner å smelle virkelig? Nei, sånne slag kan det komme mye rart ut av. Mm. Altså der ødelegges formuer, og der er det bare om å gjøre og gjøre de rette grepa. Mm. Og eiendom ser jo alltid ut til å være et av dem, og ikke finne på å spare kontanter. Ja, men ikke selge eiendom på feil tidspunkt selvfølgelig, bare ha is i magen og sitt på det da. Ja, absolutt, men det du gjør med kontanter, det kan i stor grad avgjøre skjebnen din. For hvis du nå sitter med kontanter i banken, så vil du også tape så enormt. Men så skal du prøve å putte det over i noe lurt, og børsen er blitt veldig ubehagelig å være på. Ja. Går du for rentepapirer? Ja, kanskje noen er smarte. Går du for krypto? Ikke sant? Det gjør du jo. Og de valgene man da tar, det er veldig avhengig av altså den skjebnen du videre får. Mens et samfunn der du har en stabil pengemengde, og hvor det er lite inflasjon, og hvor samfunnet verdsetter ideer og altså ting som er produktivt, da, fremfor en sånn pengesamfunn, det er å foretrekke, men det er ikke der visse politikere vil styre oss. De mener jo at staten skal kunne løse alt. Apropos staten, til tross for at vi har hatt tiltak, og som nå da heldigvis er hevet og alt det her i forhold til pandemien og så videre, så ifølge The Economist Intelligence Unit, så var Norge i fjor verdens mest demokratiske land. Det var vi også i året før. Norge får beste poengsum i 3 av 5 kategorier. New Zealand er på andre plass, de var på fjerdeplass før, så følger Sverige, Finland, Island og Danmark. Det er ganske siviliserte demokratier det er da. Mm.
Så jeg tenker kanskje demokratiet overlever pandemitiltakene likevel, eller hva tenker du, Ole? Jo da, jeg tror akkurat den biten fungerer, men vi skal ikke glemme en av hovedårsakene til at du får veldig store forskjeller mellom dårlige demokratier og gode, og det er korrupsjon. Ja. Så vi har jo vært innom det tidligere, at vi mener jo at det finnes korrupsjon i vårt land også, kanskje mer enn det som registreres. Ja. Men da likevel er det ikke så gjennomsyret som det er i de elendige landene. Nei, i de elendige landene så er det bare automatisk, og alle vet at det er sånn at du må være inne for den klubben for å få lov til å gjøre ting. Mm. I Norge er det ikke på den måten, men det er korrupsjon i Norge også, for all del. Ja. Men i Russland vet du hvordan det er, i Kina vet du hvordan det er, sant? I Nordkorea vet du hvordan det er. Du har ikke noen sjanse utenom hvis du ikke er innenfor. Mm. Det er jo dessverre også i ganske mange andre land, da, men Norge holder seg på toppen, og det er i hvert fall noe vi skal i hvert fall være veldig glad for at vi lever i et ganske fritt demokrati da. Det tror jeg at mange mener at for eksempel tiltak og alt det her har vært skummelt for den friheten våre, så er vi i hvert fall, vi blir ikke lost inne, vi blir ikke sveisa i dørene som ved andre plasser. Det er ganske stor forskjell på det verste andre plasser det har vært her da. Det er andre ting jeg er mer bekymret for, og som en helt sikkert kan stille spørsmål ved hvordan man har målt hva som er det beste demokratiet. Vi har vært inne på det før. Altså Arbeiderpartiet, skattelette, fradrag i forhold til fagforeningskontingent, og fagforeningskontingenten går til å støtte Arbeiderpartiet, og Arbeiderpartiets sentralstyre har LO-medlemmer, faste innvalgte, og du gir da 5 milliarder kroner til statskanalen NRK, som liksom skal være fri og uavhengig, men som vel aldri har ansatt en eneste FRP-er eller liberalist. Du har... Bernander var en liberalist, han var kanskje ikke det, nei. Han hadde vært nestleder i Høyre. Han var jo så lyseblå som det omtrent gikk av. Men... Og så på toppen av det så har du all pressestøtta som nesten utelukkende går til, altså jo mer sosialistavis du er, jo mer klassekampen du er, jo mer prosentvis støtte får du i forhold til antall abonnenter du klarer å få da. Ja. Ole, vi tar en liten ting til slutt der. Vi har jo fått spørsmål tidligere om å ta noen mythbuster, altså, og knekke noen myter. Nå skal jeg lese noe, det var noe som du hadde sendt inn. Ja. Og her er da definisjonen på, det var vel Wikipedia. British rearmament was a period in British history between 1934 and 1939 when a substantial program of rearming the United Kingdom was undertaken. Rearmament was necessary because defense spending had gone down from £766 million in 1919 to 1920 to £189 million in 1921 to 1922 to 102 million in 1932. Og det her sier du er en myte som ikke er riktig fordi... Alt det du leste opp nå, det er helt riktig. Ok. Ja. Det som er myten, ja. Det er på mange måter... Ja, det her var jo faktatalt tross alt. Ja. Nemlig ja. Mm. Chamberlain. Ja, Chamberlain, ja. Ja. Og var han en nikkedokke og en naiv... gammel susebok. Han døde jo tross alt ganske kort tid etter krigens utløp. Men han var gammel, var han ikke det? Jeg husker feil. Hva sa du? Han var ganske gammel, var han ikke det? Ja, ikke sånn veldig. Han var rundt 70, ja, okay, og, men døde av kreft da. Og vi husker alle den berømte peace in our hand, og så videre og så videre. Ja, han skulle jo ha forhandlet fred med Hitler, og var så glad han kom hjem. Ja. Og hadde forhandlet fred med Hitler. Og grunnen til at jeg tar opp dette her sånn, det er München på randen av krig. Ja. En Netflix-serie som er blanding av fiksjon og virkelighet, men de virkelige hendelsene, de er virkelige, og de karakterene som på en måte er knyttet til historien, de kunne eksistert, og de... ødelegger ikke historien, så det er jo en måte å fortelle en verdensbegivenhet på gjennom øynene til noen fiktive karakterer, da, for å si det sånn, men de virkelige karakterene som Chamberlain og Hitler og faktiske, gjengen, de er der. Ja. Den er ikke fantastisk fin, men jeg vil allikevel anbefale alle å se den, fordi man må på en måte ha litt sånn der grunn kunnskap om München og krigen, dette med at man forhandlet med Hitler. Men det, en mann som virkelig har påvirket måten verden
se på Neville Chamberlain på, er jo Churchill himself, og han var jo en fantastisk helt av 2. verdenskrig, og når han da snakket med Chamberlain etter 2. verdenskrig, ja, så ble jo det synet veldig påvirket. Chamberlain, når han døde, var helt overbevist om at historien kom til å se på han som en stor helt. Det som var det store problemet, som man ikke tar nok med i betraktning, det var at han var ikke naiv, han var sterk, han så at han var ikke i stand til å starte en krig i 1938. Nei, han ville kjøpe seg tid, rett og slett. Han ville kjøpe seg tid, og det som var tilfellet, det var det at etter at man hadde da gått ned til rundt 2,9% av bruttonasjonalprodukt på forsvars... altså utgifter, hvor mye penger man brukte på forsvarsutgifter, så går man opp til 9% i 1939. Så han undertegner denne avtalen først, og så tredobler han, mer enn tredobler han forsvarsbudsjettet. Og det forteller meg at han var ikke naiv. Han forberedte det han tenkte kom, men den avtalen, den vant han tid med. Ja, men alt er jo narrativ. Han er jo blitt fremstilt som den store idioten. Ja, og det er nok sannsynligvis ganske dårlig gjort, da jeg egentlig kommet til. Og det igjen også veldig mange tror, er jo at han mistet jobben som statsminister, og at Churchill tok over, fordi han på en måte ikke tålte press, eller opinionen krevde at han måtte gå, fordi det ble krig. De visste ikke hva han gjorde i bakgrunnen, med andre ord, egentlig. Ja, men det hadde ikke noe med det å gjøre i det hele tatt. Faktum er faktisk at etter at England hadde erklært Tyskland krig, fordi Tyskland går inn i Polen 1. september 1939, så var Chamberlain, han var kjempepopulær. Ja. Det viste meningsmålingen, det viste alt. Og så må vi skru klokka tilbake, nei, fremover da til 9. april, og så sender britene en haug med soldater til Åndalsnes, som går nedover Gudbrandsdalen og kommer ned til Lillehammer. Det var noen forferdelige slag der nede, de trakk seg tilbake, det var et kjempeslag ved Kvam og Sel, hvor britene ble altså pulverisert. Og de var ikke skikkelig utstyrt. De hadde jo sommerutstyr. De hadde røykgranater i stedet for granater. Altså det var ikke forberedt. Det var helt håpløst. Da hadde man noe i underhuset som de kalte for The Norway Debate. Ja. Den tappte han grundig, og det var da man valgte Churchill. Ja, okay. Så det er helt feil at han måtte liksom gå i vannære fordi at denne avtalen med Hitler ikke hadde funket. Nei, men det er spesielt at, og selv nå når krigshistorien er så gammelt, så lever de ulike narrativene til hva man vil ha frem som i går siden sannheten. Men det er spennende å gå og forske inn i sånne ting, for det er ikke nødvendigvis alltid at det er sånn som man tror. Det er helt korrekt, og det er også viktig å lære noe av det, fordi at hvorfor ble tingene som det ble? Jo, han var jo nødt til å lage en eller annen form for avtale, og legge seg på en måte litt under Hitler, liksom legge seg på rygg da, som ja, han skjønte er sånn ikke hadde sjans. Hundeuttrykk. Ja. Hadde Storbritannia på det tidspunktet vært kjempesterke militært, ja, så hadde jo situasjonen vært en helt annen. Ja. Apropos en annen situasjon til slutt, vi ønsker jo å lage stadig mer proft produkt til dere, kjære lyttere, så igjen på slutten her så sier jeg vi vil ha noen små duppedingser, såkalt Triton Fethead, som det heter, som lager noen supermikrofoner av de allerede supermikrofonene vi har. Da vil vi gjerne at dere bidrar med noen frivillige kroner til Vips nummer 579172. Vips nummer 579172. Skriv studioutstyr til podd. Og eventuelt paypal@liberaleren.no. Skriv også der studioutstyr til podd. Og vi takker så mye for dere som frivillig bidrar med noen kroner. Og frem til neste gang sier vi takk for i dag, Ole. Takk for i dag.